Hej, velkommen til Gruskurs med Adventure MC Tours. Jeg Bjørn Magne Broen, og jeg en av instruktørene på kurset. Den videoen som du skal få se nå, det en introduktion til praksisen, som skal foregå over en eller to dager. Det kjempefint hvis du setter dig ind i innholdet i den videoen her, før du ankommer kurset. Jeg håber at du påmeldt fordi at du ønsker å bli en tryggere og bedre grusfører. Ja, ikke bare på grus. Jeg mener at gjennom kurset vil du tilegne deg erfaringer og ferdigheter som også gjør deg til en bedre fører på asfalt. Min erfaring at når folk begynner å kjøre grus og føler at de mestrer og får bedre kontroll, så kommer man ikke til å se seg tilbake. Det åpner seg en ny og større dimensjon i forhold til det å kjøre motorsykkel, og jeg erfarer det at mange som har vært med mig på turer eller på kurs, de leter etter grusveier resten av livet. Og for mange så det ofte sånn at jo verre de jo mer teknisk krevende de jo bedre det for dem. Men dette her et nybegynnerkurs, og det viktigste her at du lærer grunnferdighetene i forhold til å føle deg trygg og komfortabel på helt vanlige grusveier. Og så skal vi også innom en del annet snacks som kanskje ikke finnes på grusveier, som en liten stokk og en sten og en bratt bakke og så videre. Men alt i alt så kommer du til å lære mye om kjøring på grus. Min erfaring at mange melder tilbake til meg etter kurs og turer at motorsykkellivet har fått en helt ny dimensjon. Mange begynner å lete etter grusveier og lete etter verre og vanskeligere oppgaver. Det henger sammen med mestring og kontroll, og det jo det jeg ønsker å gi deg på dette kurset her. Kurset et nybegynnerkurs. Det betyr at i utgangspunktet så skal vi jobbe med ferdigheter som gjør deg bedre på helt vanlige landeveier, men du kommer også til å få lære noen knep i forhold til det å kjøre litt mer teknisk og litt mer utenfor landeveien, og det gjelder særlig på dag 2. Det å kjøre motorsykkel på grus, det har veldig mange likheter med å kjøre på asfalt. Men det et par ulikheter. Og først og fremst så gjelder det kanskje posisjoneringen av deg på motorsykkelen. Den andre hvordan motorsykkelen rigges og forberedes for å ha best mulig grep og at du har best mulig kontroll over den på grusen. Med posisjonering på motorsykkel så tenker jeg på særlig på den stående kjøringen som uvant for mange. Den skal vi trene mye på i det kurset her. Når det gjelder motorsykkelen så det veldig vanlig å ha et litt grovere mønster i dekkene. På de motorsyklene som står her, så hvis jeg viser det her først, så det et typisk 50-50 dekk. Det vil si du kan kjøre både på grus og du kan kjøre på asfalt med dekket. Det ikke et grovt dekk. Hvis dere følger meg videre inn her, så vil dere se at det mer knaster og grovere mønster. Det brukes hvis du vil ofte ut på grusen, men de går også veldig fint på asfalt. Dette også kombinasjonsdekk, i motsetning til for eksempel rene endurodekk med enda grovere knaster. Det ikke nødvendig for deg å bytte dekk til du kommer på kurset. Hvis du har asfaltdekk, så ok, begynner det å regne så kan det bli glatt, men det mulig å gjennomføre kurset likevel. Hvis du har tenkt å bytte, så synes jeg du skal vurdere hva slags type dekk du skal bruke. Hvis det sånn at du vil kjøre like mye asfalt som du kjører grus, så kan du velge det som jeg viste i stad, eller for eksempel et sånt som heter Continental TKC 70. Også et såkalt 50-50 dekk. Det også vanlig å slippe ut litt av lufta i dekkene når du kjører på grus. Det for at du skal få et bedre grep på grusen. Mange spør hvor høyt lufttrykk skal jeg ha i dekket. Jeg pleier å si at det veldig individuelt. Noen slipper ut så mye luft at du kommer helt ned i 0,8 bar. Faren da selvfølgelig at du kan slå felgen din om hvis du kjører på stener, stubber og så videre. Så jeg pleier å anbefale 1,5 bar pluss minus. Gjerne litt mer i bakdekket enn framdekket. Andre igjen kjører med helt vanlig lufttrykk som man gjør på asfalt.
Det er fint hvis du har litt lavere lufttrykk i dekka når du starter første kursdag her hos meg. En annen ting man ofte gjør når man skal kjøre grus, og særlig stående, det er å justere styret noe framover. Jeg vil vise her nå hvordan dere gjør det. Det er så enkelt som å bruke et verktøy som passer til din sykkel og dine skruer og skru opp de fire skruene her, og så justere styret noe framover. Det gjør at du får en bedre vinkel i forhold til den stående kjøringen. Ved å justere styret noe framover, så er det flere fordeler. For det første får du da et rett håndledd, som gjør at du også når clutch og brems godt, uten å bøye håndleddet. I tillegg til håndleddet, så får du en bedre posisjon i overkroppen, spesielt i forhold til å få skuldrene noe framover. Dette skal vi gå igjennom på kurset, men jeg sier det sånn at dere forstår at det er viktig at dere tar med dere et lite verktøy som gjør at dere selv kan justere styret når dere er på plass her hos meg. Når det gjelder personlig utstyr, så finnes det mange muligheter. Generelt sett så vil jeg si at en riktig temperert motorsyklist er en bedre motorsyklist enn en som fryser eller er overoppheta. For min egen del så synes jeg det er veldig ålreit å bruke Gore-Tex-dress for å slippe å måtte av og på med regndress for eksempel når det er dårlig vær. Gore-Tex-dressen min skal også ha gode muligheter til lufting. Det betyr at jeg kan dra opp mange glidelåser og få god gjennomstrømming av luft når jeg kjører i varmt klima. For eksempel ved at du får åpne i ryggen, sånn som det. Store luftekanaler. Du kan lufte under armene, på sidene her, og så videre og så videre. Jeg synes også det er viktig hva du har innerst mot kroppen. Selv så er jeg veldig tilhenger av teknisk undertøy. Jeg skal ikke komme inn på hvilke truser du bør bruke, men jeg vil jo si at å bruke lange sokker for eksempel som går opp til knærne er en fordel, særlig i forhold til gnaging av støvlene. I varmt vær så liker jeg de her veldig godt. Supertynne. De sier at de er kjølende, det tror jeg ikke helt på, men de fungerer veldig godt i varmt klima. Er det kaldere, så bruker jeg tjukkere superundertøy. Og sånn justerer jeg min egen kroppsvarme, og dermed så blir jeg en bedre fører enn om jeg skulle fryse. I tillegg synes jeg det er viktig å bruke bøff. Da kan man bruke en helt vanlig som deles ut av Sparebank 1, eller en du kjøper selv for 60 kroner på sportsbutikken. Det viktigste er å ha noe i halsen i forhold til varmetap, men også i forhold til å beskytte mot for eksempel insekter. Når det gjelder beskyttelse, så finnes det to muligheter, sånn som jeg ser det. Beskyttelsesplatene kan være integrert i selve dressen, sånn som det er på den buksa her. Men du kan også velge skalplagg, sånn som den, uten beskyttelse. Men da må du ha beskyttelse under. Jeg skal vise hvordan det ser ut også. Her har vi for eksempel knebeskyttere, som man kan tre på seg. Her finnes en kort bukse med beskyttelsesplater på hofter og haleben. I tillegg en brynje som har beskyttelse på skuldre, på albuer og her også på brystet, noe som er særdeles viktig når du kjører motorsykkel, fordi mange skader oppstår i de vitale partiene foran. Den her har ikke beskyttelse i ryggen, men det finnes også. Jeg har en annen, men jeg tenker at jeg kan heller vise et enda bedre verktøy for å beskytte rygg, nemlig ryggskinnet. Har du dette, så kan du bruke hva som helst over, og du er fortsatt beskyttet mot den type skader. På hendene så er jeg opptatt av at det skal være tynt og kort. Som du ser her så har jeg mange typer handsker. Alt fra enduro-handsker, korte handsker med lufting, korte handsker uten lufting, og til mer
adventurehandsker som står sig i all slags vær. Når du kommer hit på gruskurs, så synes jeg du skal ha med dig et par korte, mjuke og relativt tynne handsker. Dette for å få bedre følelse med specielt brems og clutch. Når det kommer til hjelm, så finnes det ulike typer. Jeg regner med at de fleste av dere har en åpningsbar hjelm. Sånn som det. Det kan du fint bruke når du kjører motorcykel på grus. Men når du er her på gruskurset, så skal den alltid være stengt. Det er ikke tillatt å kjøre med den oppe. Selv så foretrekker jeg å bruke hjelmer som det her. Det vi sier her, det blir mørkt når det er sol, så er det blankt når det er mørkere ute. I tillegg så har det en skjerm som gjør at jeg kan skygge for sola når den er vond med motlys. Mange som kjører grus velger å bruke den type hjelm, altså en offroad hjelm, med briller. Det er veldig luftig og godt, men ikke så behagelig hvis det skulle regne. Altså mange muligheter, og smaken er som baken. Det viktigste er at man har en hjelm som beskytter deg om uhellet skulle være ute. Når man kjører motorsykkel på grusveier, så er ofte farten litt lavere, og man kjører litt mer teknisk. Så også på det kurset her. Når farten er lav, så er det litt større fare for å velte motorsykkelen. Og det som er en vanlig skade ved en velt fra nesten stillestående fart, er at man får motorsykkelen over beina. Derfor er det smart å ha en enduro-sko eller en adventure-sko som er noe stivere, og som kan beskytte deg om uhellet skulle være ute på den måten. Når det gjelder den type sko, så har de ofte et beslag her, noe disse ikke har. De er høye for å beskytte større del av foten, og som sagt så er de stivere enn vanlige touringstøvler. En siste detalj i forhold til sikkerhet i personlig utstyr er noe jeg velger å bruke, nemlig en nakkekrage. Den skal hindre at hodet ditt overstrekkes framover, bakover og til sidene. Og det gjør den her ved å stoppe bevegelsen, stoppe hjelmen din. Du merker ikke at du har den på deg når du kjører, selv om man ser litt klumpet ut. Nå har jeg sagt en del om både rigging av motorsykkelen din og det personlige utstyret. Min personlige mening er at du kan kjøre motorsykkel på grusveier med alle typer motorsykler. Du kan kjøre motorsykkel i fjellet med alle slags typer klær og beskyttelsesutstyr, hjelmer, sko og så videre og så videre. Dette er tips og råd for at opplevelsen skal bli bedre og sikkerheten enda høyere. Noe som ikke er like diskutabelt når det gjelder motorsykkelkjøring, det er førerens faktiske ferdigheter, evne til å ha fokus og konsentrasjon når man kjører, og gjøre hensiktsmessige valg under kjøringen. Det er ting du ikke kan lære ved å se på en video. Det må øves, praktiseres. Jeg gleder meg til at du kommer hit, og at vi sammen skal øve og ha dialog rundt hva som faktisk er de beste valgene og de beste ferdighetene for å kunne kjøre sikkert og godt på grusen. Velkommen til gruskurs. Vi ses!